Velkommen til en samling korte, rolige historier på norsk. Disse historiene laget for nybegynnere som vil lære norsk gjennom enkle tekster, dagligdagse situasjoner og nyttige ord. La oss begynne. En rolig søndag. Det søndag morgen. Solen skinner, og det stille i huset. Jonas våkner 9:00. Han går til kjøkkenet for å lage kaffe. Jonas elsker lukten av fersk kaffe. Etter frokost bestemmer han seg for å gå en tur. Han tar på seg en varm jakke fordi det litt kaldt ute. I parken møter han en gammel venn. De snakker sammen i 10 minutter. Jonas glad fordi han har en fin dag. Nye ord, stille. Betydning. Uten lyd, ingen bråk. Eksempel. Biblioteket et stille sted. Å bestemme seg. Å ta et valg, og velge å gjøre noe. Jeg må bestemme meg for hva jeg skal spise til middag. Fersk. Ny, ikke gammel, brukes ofte om mat. Vi kjøper fersk brød hver morgen. Å møte. Å treffe en person. Skal vi møte hverandre på kino i kveld? Den nye jobben. Maria nervøs i dag. Det hennes første dag på den nye jobben. Hun jobber i en stor butikk i sentrum. Maria liker å hjelpe mennesker. Hun tar bussen til sentrum 8:00. På bussen ser hun mange mennesker som også skal på jobb. Når hun kommer til butikken, smiler sjefen til henne. Velkommen, Maria, sier sjefen. Maria puster ut. Hun klar for å lære nye ting. Nye ord, nervøs. Betydning, å være litt redd eller stresset for noe som skal skje. Eksempel, jeg alltid nervøs før en eksamen. Sentrum. Midten av byen, der mange butikker. Vi skal spise middag på en restaurant i sentrum. Sjef. Personen som leder jobben. Sjefen min veldig snill. Å puste ut. Å slappe av etter at man har vært stresset. Etter presentasjonen kunne han endelig puste ut. Klar. Forberedt, ferdig til å gjøre noe. Du klar til å gå nå? En ny genser. Det kaldt ute fordi det høst. Lisa trenger varme klær. Hun går til en klesbutikk i byen. Lisa ser en fin, blå genser. Hun har lyst til å kjøpe den. Hun går inn i prøverommet for å prøve genseren. Den passer perfekt. Lisa ser på prisen. Den litt dyr, men hun kjøper den likevel. Nå hun varm og glad. Nye ord. Klesbutikk. Betydning. En butikk som selger klær,
bukser, jakker, gensere. Eksempel. Jeg må gå i en klesbutikk for å kjøpe en ny jakke. Å prøve. Å teste noe, for eksempel å ta på klær for å se om de passer. Kan jeg prøve disse skoene? Dyr. Noe som koster mye penger. Bilen er veldig dyr. Likevel. Selv om, til tross for det. Det regner, men vi går ut likevel. Hytteturen. Familien Hansen skal på tur. De har en hytte på fjellet. Det er fredag ettermiddag, og de pakker bilen. De tar med mat, drikke og ski. Det tar 3 timer å kjøre til hytta. Når de kommer frem, er det mørkt ute. Pappa tenner i peisen, og mamma lager middag. De spiser taco og drikker brus. Det er veldig koselig på hytta. Nye ord. Fjellet. Betydning: et høyt landskap, natur med fjelltopper, mountains. Eksempel. Vi liker å gå tur på fjellet i påsken. Å pakke. Å legge ting i en koffert eller veske før man reiser. Jeg må pakke kofferten i kveld. Peis. Et sted i huset hvor man brenner ved for å få varme, firepeis. Det er varmt og fint foran peisen. Koselig. Hyggelig, en god følelse. Vi hadde en koselig kveld med familien. Å kjøre. Å styre en bil eller et annet kjøretøy. Han liker å kjøre bil fort. Middag med venner. Erik vil invitere 2 venner på middag i kveld. Han liker å lage mat. Han går på butikken og kjøper ost, tomatsaus og mel. Han skal lage hjemmelaget pizza. Klokken 7 kommer gjestene. De er veldig sultne. Pizzaen står i ovnen, og det lukter godt i hele leiligheten. Maten er klar, sier Erik. Alle spiser mye, og de ler hele kvelden. Nye ord å invitere. Betydning: å be noen om å komme på besøk eller fest. Eksempel: jeg vil invitere deg i bursdagen min, sulten. Når magen er tom og du vil ha mat. Jeg spiste ikke frokost, så nå er jeg veldig sulten. Hjemmelage. Mat man lager hjemme, ikke ferdigmat fra butikken. Bestemor lager verdens beste hjemmelage syltetøy. Ovn. En maskin på kjøkkenet som steker mat med varme. Kaken må stå i ovnen i 40 minutter. Å le. Å vise glede med lyd. Filmen var morsom, og vi begynte å le. En tur på biblioteket. Sara liker å lese bøker. Hver mandag går hun til biblioteket etter skolen. Det er et stort bibliotek i byen. Det er mange bøker der.
I dag leter Sara etter en bok om historie. Hun spør en mann som jobber der. Kan du hjelpe meg? Spør Sara. Ja, boken står på hylle nummer 3, svarer mannen. Sara låner boken og går hjem for å lese. Nye ord, bibliotek. Betydning. Et sted hvor du kan låne bøker gratis. Eksempel. Studentene sitter ofte på biblioteket for å studere. Å lete. Å prøve å finne noe man har mistet eller trenger. Jeg leter etter nøklene mine. Hylle. Et møbel på veggen hvor man setter bøker eller ting. Koppene står på øverste hylle i skapet. Å låne. Å bruke noe som ikke er ditt, og gi det tilbake senere. Kan jeg låne en penn av deg? Historie. Fortellinger om hva som skjedde i fortiden, gamle dager. Vi lærer om norsk historie på skolen. På treningssenteret. Magnus liker å holde seg i form. 3 dager i uken går han på treningssenteret. I dag skal han løfte vekter. Han vil bli sterkere. Han starter med å løpe på tredemøllen i 10 minutter. Etterpå løfter han tunge vekter. Etter en time er Magnus veldig sliten. Han drikker vann fra flasken sin. Han føler seg bra fordi han har trent. Nye ord, treningssenter. Betydning, et sted hvor man går for å trene. Eksempel, jeg går på treningssenteret etter jobb. Å løfte. Å ta noe opp fra bakken eller bevege det oppover. Kan du hjelpe meg å løfte denne tunge esken? Sliten. Når kroppen er trøtt og har lite energi. Barna er slitne etter en lang dag i barnehagen. Å holde seg i form. Å være sunn og sterk, to stay in shape. Det er viktig å spise sunt for å holde seg i form. Tung. Noe som veier mye. Sekken min er veldig tung i dag. En tur til Oslo. Nora skal besøke en venninne i Oslo. Hun drar til togstasjonen for å ta toget. Hun kjøper en billett på en automat. Toget kommer presis. Det er mange folk på toget, men Nora finner en ledig plass. Hun sitter ved vinduet. Toget kjører veldig fort. Nora ser på trær og hus som farer forbi. Etter 2 timer er hun fremme i Oslo. Nye ord. Billett. Betydning. Et bevis på at du har betalt for en reise. Eksempel. Har du husket å kjøpe billett til bussen? Presis. Nøyaktig på tiden, ikke for sent. Møtet starter presis klokken 9. Ledig. Noe som ikke er opptatt, som er fritt. Er denne stolen ledig? Å fare forbi.
Å reise forbi veldig raskt. Bilene farer forbi på motorveien. Fremme. Når du har kommet til målet ditt. Vi er fremme om 10 minutter. Hos legen. Thomas føler seg ikke bra i dag. Han har vondt i hodet og litt feber. Han ringer til legekontoret klokken 9. Kan jeg få en time hos legen? Spør Thomas. Ja, du kan komme klokken 2, sier resepsjonisten. Thomas drar til legen. Legen sjekker halsen hans. Du er bare forkjølet, sier legen. Legen sier at Thomas må ta det med ro og drikke mye vann. Nye ord. Feber. Betydning. Når kroppen er for varm fordi man er syk. Eksempel. Barnet har høy feber og må være hjemme fra skolen. Legekontor. Stedet der legen jobber. Jeg må ringe legekontoret for å bestille time. Forkjølet. En vanlig sykdom med tett nese og hoste. Jeg er forkjølet, så jeg nyser hele tiden. Hals. Kroppsdelen mellom hodet og skuldrene. Jeg har vondt i halsen når jeg spiser. Å ta det med ro. Å slappe av, ikke stresse. Du må ta det med ro i helgen. En regnværsdag. Det regner veldig mye i dag. Himmelen er helt grå. Kari ser ut av vinduet. Hun vil ikke gå ut. Jeg blir inne i dag, tenker hun. Hun finner et varmt teppe i sofaen. Hun lager en kopp te og finner en god bok. Selv om det er dårlig vær ute, har hun det fint inne. Det er viktig å kose seg når det er vått ute. Nye ord. Å regne. Betydning. Når vann faller fra himmelen. Eksempel. Det regner nesten hver dag i Bergen. Vindu. Glass i veggen som man kan se ut gjennom. Kan du åpne et vindu? Det er varmt her. Teppe. Et tøystykke man bruker for å holde seg varm. Jeg liker å sitte under et teppe når jeg ser på TV. Dårlig vær. Når det regner, blåser eller snør mye. Vi kan ikke grille i dag på grunn av dårlig vær. Vått. Ikke tørt, dekket av vann. Eksempel. Gresset er vått etter regnet.